Hei, Eirik Verås Larsen, sportsjef i Seilforbundet. Velkommen til studio hos oss. Takk. Vi har snakket sammen før, men da var du ikke sportsjef, og da snakket vi om andre ting. Ja. Og du skal ikke ligge skjult på at det var noe som himlet litt med øynene da du ble ansatt som sportsjef i seiling. Etter at Rigo Tenors gjerne ville fortsette, og han var jo en faglig, meget god seilcoach. Men det var jo i hvert fall en god grunn til å ansette deg. Det var at du vet hvordan man skal vinne olympiske gullmedaljer. Og det er jo det man trenger i seiling også. Ja. Så hadde du holdt på med å trene seilerne utholdenhet på olympiadoppen, husker jeg. Så du kjente jo seilerne litt. Og så selvfølgelig som padler så er du nærheten av vannet. Jeg vet ikke om det har så mye betydning i dette livet. Jeg tror nok det har litt, litt betydning at man har vært i nærheten av vannet. Jeg har kjent litt på vind og strøm og bølger og litt følelse for det. Ja. Det tror jeg er en fordel sånn sett, men det er jo som du sier, det er jo den biten som går på tankesettet og litt sånn struktur og planlegging og se om vi kan få dra nytte på de forskjellige klassene på en god måte og dra nytte av andre idretter, som på en måte er jo ja. Selvfølgelig hovedgrunnen vil jeg også tro til at jeg fikk den jobben. Ja. Så er det jo litt det, som også selvfølgelig når man kommer fra Norge og kjenner, kan du si, systemet i forhold til Olympiatoppen, i forhold til idrettsforbundet, og det å kunne jobbe mer ned mot klubben også, for å klare å knytte sammen landslag og kunnskapen på landslaget ned mot klubb, ned mot klubbtrener, er jo noe som også var i hvert fall utlyst til stillingen ja. Som man skal jobbe med. Så det er jo også noe som ligger til min jobb, og som jeg jobber med, men jeg har ikke fått brukt så mye tid på det enda. Nei. Det har vært liksom å sette liksom landslaget og liksom struktur der først, og så har vi begynt sakte, men sikkert med å jobbe med bredden nedover også. Da. Du trådte jo til etter OL i Tokyo, og nå har du vært i jobben i halvannet år. Ja. Og hvordan synes du det har gått? Jeg synes det har vært spennende, helt klart. Også har det vært, skal vi si, i fjor var jo litt spesiell sesong, følte jeg, for vi har jo de utøverne som presterte best i Tokyo. De tok det litt mer forsiktig, studerte litt, hadde litt fri fra seilingen. Og det gjorde ganske stort utslag på resultaten i fjor. Mm. Så da var det litt sånn, ja, du har jo en formening om at det er grunnen til at resultatene ble sånn som de ble, men man vet jo aldri helt. Nei. Om det liksom var bare en unnskyldning man har for seg selv, eller hva. Men jeg synes vi har gjort veldig mye arbeid gjennom denne vinteren. Ja. Og da er det på en måte godt å se at først på Palma, at de tingene man hadde jobbet med var bra, selv om resultatlista ikke var så det gjenstår på resultatlista, og så nå i her, når det har kommet litt flere puslespillbrikker på plass, at resultatlista også er bra, da. Ja, vi må jo si at her var veldig bra, med 4 norske båter i medaljefinale. Ja. Alle landslagsbåter, og at det gikk jo for mange av dem bra mot slutten. Det har jo vært tidligere at de har dabba litt på slutten, for de har liksom ikke klart å holde presset. Mm. Men nå, særlig Line, da, som har hatt det problemet, klemte jo til og fikk jo en annen plass i medaljefinalen, og Leo fikk jo en veldig fin sluttplassering. Ja. Altså det er veldig godt å se, for det er noen av de tingene som vi har jobbet med, den fysiske kapasiteten. Ja. Og litt å kartlegge også hvor tøff en regatta faktisk er. Altså 5-6 dager etter hverandre, med 4-5 timer på vannet, og i hvert fall 2 race de fleste dagene. Mm. Sett liksom på hvor mye det krever, og fått utøvende til å forstå det, og derfor er det også lettere å akseptere den fysiske treningen som gjøres. Så det har vært noe som jeg jobbet mye med, og da er det også, som du sier, godt å se at vi klarer å få gode resultater også på slutten av en regatta. Mm. Men der kommer vel dine kunnskaper veldig godt til rette, fordi du kjenner jo selvfølgelig hva som kreves fysisk, og mentalt også har jo kajaksporten veldig mye av de samme tingene, at fjellet presterer når det gjelder. Ja. Og det har jo vært et problem av og til med seilerne, at de har liksom ikke helt fått det til sånn mot slutt av det.
Ja, jeg tror nok mye har vært. Altså, det klart, hvis man blir man veldig sliten, så det veldig vanskelig å, ja. Å ha hodet på rett plass også. Ja. Så det på en måte det som har vært første pri, at vi bare skal sørge for at den fysiske formen ikke er noe som hemmer seilerne i sin prestasjon. For det tenker jeg på mange måter det letteste å gjøre noe med. Mm. Der har vi mye kunnskap, og det er ikke så mye tid som skal legges inn. Det skal legges inn tid, men det er liksom ikke kjempemye. Så det er på en måte bare å gjøre det. Så det har vært liksom en sånn pri å få det på plass, og nå begynner det å sitte. De har gode rutiner på den fysiske treningen. Vi har planer på hvordan vi gjør det når de er ute og seiler, og vi har planer på hvordan vi gjør det når de er hjemme og ikke seiler. Så vi har på en måte klart å få en struktur på det da, som gjør at når de er hjemme, så er det veldig mye fysisk trening, og de er ute og seiler, så har vi mye mindre, men nok til at det vil likeholdes. Hmm. Og da skal vi snakke litt om de som gjorde det så bra nå i her, som jo var FX-jentene og Line og Herman Thomasgaard. Ja. Og begge FX-lagene gjorde jo veldig bra. Det var jo selvfølgelig synd for Pia Dahl Andersen og Laura Edland at de ble slått helt på slutten, men da kom jo selvfølgelig de rutinerte Tønsberg-seilerne, Helene Ness og Marie Lønningen, og fikk jo en topplassering i medaljefinalen. Ja, altså begge båtene hadde 7. plass og 10. plass på de to båtene, og begge i finalen var kjempegøy. Ja. Og det var en tett finale også, hvor det på en måte i løpet av det siste finalereset, da, så var jo faktisk de to båtene oppe på en 3. og 4. plass, en eller annen plass i løpet av det finalereset, så det sier litt om hvor tett det var. Ja. Så det er jeg veldig fornøyd med, at vi har to båter der som viser at de har mulighet til å ta medalje. Og Pia Nora seilte kjempebra gjennom hele gata. Nå lå jo mye rundt 3. og 4. plass på resultatlista etter de forskjellige dagene, så de fikk jo også trent og kjent litt på den følelsen. Ja. Og det tenker jeg var veldig viktig og fint for de, å få bekreftelse på at de kan hamle opp med de beste. Vi har jo hatt en fin bakgrunn, for de ble jo vant til VM for U23 i fjor, og ja. Så de har vist at de er gode, men det er klart, skritet opp i seniorene, det kan jo være altså krevende. Det kan det, og de hadde jo i fjor så etablerte de seg jo på en måte at de var topp 25. De var i alle de regattene som de seilte med seniorene, så var de topp 25, så det var veldig bra. Så nå har de startet veldig godt, og hvis de nå kan være en båt som kan være topp 10, så er jo det fantastisk. Og som du sa, det var finale-racet var tett, og det var fort gjort at Pia Nora kunne vært den beste norske båten der. Men sånn er det jo i seiling. Det er jo ja, disse som er i seiling. Men tidligere så er det slik at Pia Nora, de har vært best i midvind, og Helene og Marie best i litevind. Hvordan er det bildet nå? Det har vært, i fjor så var det jo spesielt på grunn av vekten i båten, så var Helene og Marie slet litt i mye vind. Så jeg jobbet mye med det gjennom vinteren, å få rett vekt. Og det har de nå, og da er de også mye tryggere i mye vind, det er de. Men dem som er best i mye vind, det skal ikke jeg si, men i hvert fall Helene har blitt veldig mye bedre og tryggere i mye vind enn det de var i fjor da. Og dette er to lag, det skjerper vel bygget sannsynligvis, og det gjør at de pusher hverandre frem. Absolutt, og det er jo det som er ønskelig, at vi har to lag som kan samarbeide, for det er det vi gjør. Vi har jo to lag som har samme trener, og som deler erfaringer med hverandre. Og da er det jo selvfølgelig, nå i fusjonen, så er det jo Helene og Marie som har selvfølgelig mest erfaring. Og de har vært utrolig flinke til å dele deres opplevelse og deres følelse i båten til Pia Nora. Og det er jo helt klart en av grunnene til at Pia Nora også har fått så rask framgang. Fordi at den framgangen de har hatt har på en måte forsert alle trapper som man har sett for seg. Så det er to ting, det er at vi har hatt to lag som er
flinke til å respektere hverandre, og at Helene og Marie faktisk er så åpne at de deler alt av sin kunnskap, og samtidig at Pia Nora klarer å omsette det til, til handling. Så det, det, det har vært utrolig bra, og også nå så er vi jo på en måte, så var jo her første del av, av en OL-kvalik, og der også er det jo fort gjort at man liksom kan at man kan tenke at det begynner å bli vanskelig å samarbeide, men det også fungerte veldig godt. Så hadde vi to nå i her, så var det jo da hadde vi to trenere ute på, så da var jo Anders Pedersen med, som selv til Finjolle før, han var med som, som trener eller performance coach til Pia Nora akkurat på Hyæregatan, for at vi skulle få ja, litt likere forhold med de to båtene, og at de skulle få nok tid på hver sin ribb, da, som har vært en utfordring på en del andre regatter. Når vi har to norske båter og bare en ribb, så blir det plutselig litt liten tid mellom løpene. Men her er det vel også lærdom å hente fra andre idretter som vi er gode i. Fordi at der ser man jo at individuelle idretter som fungerer godt med de andre på laget, det, det gjør jo at individene også blir bedre. Absolutt. Så det er jo det man ønsker, at man må ha et godt norsk lag som, som klarer å samarbeide, dele erfaringer, dele kunnskap, og som på en måte også klarer å heie på hverandre. Og så er det selvfølgelig når startskuddet går, så er man konkurrenter. Ja. Men alt utenom startlinje og mållinje, da må vi klare å samarbeide og dele. Og et av de beste si, eksemplene på det, synes jeg, er alpinlandslaget, hvor, ja, hvor du har liksom førstemann som er ute for bakken den dagen, kommer til mål, og så er det rett på sambandet, ja, og melder fra hva, hvordan var det løpet var i dag, hva er det man må passe på, hva er det som er forskjell i forhold til når de hadde gjennomkjøring et par dager før, og det får jo da, ja, ting, hvis det da var som det var, at Kjetil Jansrud så kom ned først, så melder de fra og vet at Aksel Lund Svindal er hans største konkurrent, ja, og den informasjonen som han gir til Aksel nå, den vil sannsynligvis høyne sjansene, ja, for at Aksel kan slå, men det er litt, det er der vi, det er på en måte bildet vi prøver å få til, og, på, og i FX-klassen så har vi klart det veldig, veldig godt. Ja, det er jo heldig med FX-klassen, for det er jo to båter. Det er jo litt verre i ILCA-klassen, for der er det jo egentlig bare én med skikkelig kvalitet i hver kategori, og Herman og Line har jo ikke noen konkurrenter, egentlig. Nei, de har ikke det. Nå skal vi si at på ILCA 7, så har jo Uffe Thomasgaard, bror til Herman, seilt veldig bra i hele år. Han har jo, ble jo 43 nå da, på her, og har jo da vært i gullfinalen, eller blant de topp 50. Nå har jo både på Palma og i EM også her, tidligere i mars vel. Ja. Så han har på en måte etablert seg der. Så det er på en måte på vei, han er på, absolutt på vei opp. Men det er fortsatt, så skulle du si, en nivåforskjell mellom Herman og det Uffe gjør, eller ja, Theodor også, som er på landslaget. Så der har vi disse samarbeidene da, hvor det på en måte er viktig for oss å ha koblet oss mot andre sterke seilere. Så vi har jo da i begge de klassene et etablert samarbeid med Finland. Ja. For å på en måte, og da i Hermans tilfelle så har vi et sånn offisielt samarbeid med Finland, men i tillegg så har jo han en treningsgruppe bestående av den beste tyske seileren og den beste franske. Og de jobber som et lag. Ja. På samme måte som vår FX-seiler gjør innad, så jobber de på ILCA 7, deler kunnskap med hverandre da. Og det også har jo fungert, eller fungerer veldig godt. Og vi hadde, ja, en av samlingene som jeg var på i januar, så har man altså, da sitter man ned med de utøverne og trenerne deres, og har gode faglige diskusjoner på, det kan enten på, da var det mye rundt trening, og hvordan vi kan klare å få mer seiling på vannet med kvalitet, hvis vi strukturerer uka litt grann, og ikke tenker at hver eneste dag skal være seiling til vi ikke klarer mer. Og sånne ting, så det var veldig sånn, og utøverne igjen da, ikke sant, er åpne og flinke til å komme med sine innspill. Og da er jo tanken det samme der, at hvis vi gjør det, så klarer vi å løfte hele den gruppen,
Og så i stedet for at vi da skal bli slåss om fra 10. til 15. plasser, så kan vi heller slåss om 1. til 3. plass. Ja. Ja, nei, fordi 10 beste, altså medaljevinnere, det er jo egentlig veldig bra. Men det er jo ikke det man seiler for. Det er jo medaljer som det står om. Ja, det er det. Men da må man også, først må man bli blant de 10. Ja. Og så må vi på en måte, må vi være litt stabile og etablerte der. Og så gjelder det å sørge for at man gjør minst mulig feil, for å si det sånn. Som man kan ta hjem gullet. Men du mener at man er i rute mot medalje da i Paris? Ja, det mener jeg. Der vi er nå, våren 2023, så tenker jeg at vi har 3 medaljekandidater. Så vet vi jo at det ikke alltid at alle kandidatene slår til. Nei. Men hvis vi har 3 medaljekandidater, så er vi i rute for å kunne komme hjem med 1 medalje fra Marseille. Da. Ja. Og det er da selvfølgelig de 2 utskabottene og FX. Og det vet vi jo ikke hvilken by, selv om da Helene og Marie har tatt første stikke, da, kan man si. Mm. Altså, det er jo det foreløpig helt åpent, og så er det da VM i august, som er på en måte, i forhold til FX da, så er det VM i august som er neste konkurranse som teller, og så er det EM i november, så det er disse 3 konkurransene. Så der på FX har vi hatt et ønske om å ta det, gjøre det uttaket nå, altså ha det ferdig i løpet av høsten 23, fordi at de har jo sin egen båt, og da kan har vi god nok tid til å få tak i det rette utstyret og fintune, bare jobbe med utstyret og trimme båt, så vi vet at alt er 100%. Hvis vi hadde dratt liksom det uttaket til våren 2024, så er jeg redd for at den fightingen mellom de 2 båtene kunne ødelagt for at vi klarer å optimalisere alt som handler rundt utstyr og den ene båten. Men så har vi også en 49er, ja. Mathias Perté og Jeppe Nilsen. Ja. Jeg har ventet litt på dem at de skal kunne komme, for vi vet jo hvor utrolig lovende han er, Mathias. I 49er så var han noe helt så gren og som juniorskjører. Men han har liksom ikke fått det helt til, men nå viste han jo i her at han nærmer seg. Ja, Mathias og Jeppe har, de seilte bra også i fjor, og så fikk de litt sykdom, men da Jeppe ble slått ut av litt forskjellige ting. Så de hadde en god vår i 2022, og så handlet litt om å egentlig bare få bli frisk og få trent med bra. Og så har de hatt en bra vinter nå, og ting har fungert. Og vi er nå, nå var de tilbake igjen, for å si det sånn, og topp 25. Der var et godt resultat. Ja. Og det er jo også, så de er jo en båt som helt klart er i rute til å kunne kvalifisere seg til Paris. Ja. Så det er kjempegøy, og det samspillet mellom Mathias og Jeppe fungerer veldig godt. Som du sier, Mathias er jo en veldig dyktig seiler, det har han vist før, men Jeppe er også fantastisk flink på boathandlingen, og liksom bare akkurat gjør de rette bevegelsene, og har god følelse på hva som skaper fart i båten. Så de er et godt, veldig godt par. Ja. Og så har vi presserene, det var ingen av dem som var med i her, men de er også gode, kanskje særlig på jentesiden, er det? Ja. En 3-4 lag som snuser på ganske høye plasseringer. Ja, vi har jo de var ikke her fordi at de har EM forberedt, begynner nå 9. mai. Så da var det bedre for de å dra rett dit til Hellas som det skal være, og få bli kjent på banen der, og få lagt inn en litt ordentlig treningsperiode i forkant. Men de var på Palma, og da var det, som du sier, spesielt på damesiden, så er vi på en måte også veldig bra i rute til å kvalifisere en plass. Og så er det jo, det er en ny klasse, så det er på en måte, det går veldig fort oppover. Men så kan du si, på Palma så var jo beste norske, som var Helle Oppedal. Da hun ble jo 24, men hvis du bare tar ut nasjonene, som er det som på en måte teller jo, så var hun på en 10. plass da. Mm.
Så det er jo noen nasjoner der som har 5-6 bra seilighet oppe, som gjør at det liksom blir litt forskjell på resultatliste og den, og hvis du lager en egen liste på nasjonene. Nei, så hele Oppedal er kjempespennende, og så har vi Mina Mobeck fra KNS. Så også er en ung seiler, hun er jo 18 år, utrolig godt fysisk trent, og pumper jo forbi de fleste andre seilerne i det feltet. Hun har ikke fått seilt så mye år på grunn av noe av det siste året på videregående, ja. Som er liksom litt greit å få med seg, så det er greit å prioritere det litt. Ja. Og så har vi da to yngre jenter til da, med i Tuva Oppedal og Maja Gisler, som de er vel begge 16-17. Mm. Så det er et ungt lag, men med seilere som er veldig spennende. Ja. Så er det så der er det vi jobber med nå, å få dette til å bli et lag som jobber godt sammen, og som vi kan klare å dra nytte av hverandres styrker i. Mm. Og så har vi jo på herresiden med Endre Funnemark, som da seilte jo RSX i Tokyo, ja. Og har gått over til Ike Foil, og der var det jo på RSX, som de fleste husker, så var det om å være ganske lett. Så der, for han var det sånn, han har liksom, Endre har liksom gått opp nærmere 20 kilo for å tilpasse seg den nye klassen. Så det er ganske, ja, det er ganske godt gjort, for å si det sånn. Ja. Men det sier litt om hvor dedikert man er da, for å få det til. Mm. Mm. Så på herresiden der, så har vi jo klart å få til et samarbeid, eller Endre har klart å få til et samarbeid med det nederlandske laget, mm. som er da helt klart et av verdens beste brettlag, hvor de har tatt de tre siste OL-gullene. Så det har målet vært på en måte å kunne være med de mest mulig for å lære den kulturen og se hva de gjør. Så det har fungert godt i vinter, og de jobber mye med fart. Det fungerte godt på Palma, men det var mye annet som ikke fungerte godt, spesielt startene. Så der er det på en måte noen ting som er veldig bra, og så er det noen ting som vi helt klart holder på å jobbe med nå da, for at det skal bli et sluttresultat, det skal bli enda bedre. Men igjen så er det sånn, hvis vi ser på nasjonsplasseringen der, og hvor vi er henne i forhold til en OL-kvalik, så er også det i rute da. Mm. Så vi har på en måte de tre medaljebåtene, og så har vi 49er og Ike-foilene, ja. Som på en måte ligger godt i rute til å kvalite OL. Og så er det jo, det som også er spennende med Ike-foil er jo det finaleformatet. Ja. For det er veldig annerledes. Der er det jo de 10 beste går inn i en finale, men så nullstilles jo poengene. Mm. Så er det jo en utslagskonkurranse. Så det vil si at kommer man til finalen der, og er flink på å treffe start om den utslagsbiten, så har man en veldig god sjanse på medalje. Ja, akkurat. Så har vi hatt de siste årene et veldig godt trenerapparat. Thomas Guttormsen er et eksempel på det, som har jobbet med FX-jentene i Norge, mm. og er vel blitt en del av laget så nær som du kan. Ja. Kjempegod. Også hadde du Anton Garott på herrelaserne. Ja. Er han det som deles? Ja. Ja. Stemmer. Så ja, Thomas Guttormsen er jo trener for FX, og Anton Garott for Ilka 7, da hovedsakelig for Herman og den finske seileren, så han har på en måte to seilere, så vi deler Anton med Finland. Også var jo Lars Lønneken trener for Line i Tokyo, men Lars har ikke mulighet til å være med så mye som det kreves for å følge opp Line år rundt, så det hadde vært veldig klar på at vi trenger en trener som kan være en teknisk trener og ta liksom den helheten. Så da ansatte vi jo, hadde en runde på det, og i fjor, for et år siden, så ansatte vi en nederlandsk trener som heter Steven Lefebvre, mm-hmm. Som er da Ilka-trener for Line, og også for den beste finske seileren. Akkurat. Men så er Lars Lønneken med på de store konkurransene, sånn at han, Steven og Lars Lønneken samarbeider om Line. Så det er Ilka, og så har vi da
på IQ Foil så det Per Moberg som følger opp Andrew Funemark. Ja. Og der hadde vi jo utgangspunktet to norske seilere. Det var også Christian Linderud som, som nå også er 18 år og siste år på Jøren, som var inne på det laget, men han har hatt, han har vært vanskelig å satse fulltid med skolen og også litt i forhold til ja, den økonomiske biten som han har puttet inn. Så han har på en måte bestemt seg nå at i forhold til en 2024-satsning så ser han det som lite sannsynlig at han er den som tar den plassen, og dermed har han valgt å gå i militæret nå, og så heller begynne på nytt igjen da, for å si det sånn, mot en 2028-satsning. Så Christian er ikke med denne sesongen. Men da har vi også samarbeid med Finland der på brett. Så det er så hardt en Olga Maslivets fra Ukraina. Stemmer. Så på damesiden, der har vi jo heller ikke hatt noen trener før. Så hun, så Olga Maslivets fra Ukraina har vi ansatt, men hun begynner ikke før nå, ja, om den 1. juni da. Og det er også litt fordi at de jentene som, IQ-jentene som er på laget der, de fleste de, ja, går jo på skole og har eksamen og sånn, så vi måtte gjøre ferdig noen ting, og så begynner Olga på den jobben. Men det blir veldig spennende. Hun er i hvert fall en veldig god brettseiler. Hun har jo holdt på i mange år og kjempet mot de beste norske årevis. Det har hun, og så etter hun ga seg som brettseiler selv, så seilte hun en kampanje på NACRA. Mm. Så hun har også fått sammen med en av de beste spanske seilerne. Så hun har også på en måte fått den erfaringen i forhold til ja, båt, og også være mannskap da, eller være to ombord. Og så har hun også en faglig bakgrunn som er viktig for oss da. Når vi ser at hun kan, ja, i forhold til litt rundt den fysiske treningen og struktur på treningen, så kommer hun jo fra et regime hvor de er veldig flinke til å tenke strukturert og la målene styre hva man skal jobbe med. Så det er også noe som har vært viktig da, når vi henter henne inn. Mm. At den IQ-folk-klassen er en fysisk krevende klasse. Og da må vi ha en trener som også kan det. Mm. Og selvfølgelig også den andre seilbiten. Noe av jobben din er også, som du var inne på tidligere, er å sikre efterveksten i norsk seiling, for at spasbål med litt gode rekrutter. Hvordan synes du det ser ut? Hvordan ligger han med det? Ja, det er en utfordring, og det er litt sånn, det er litt forskjellig fra klasse til klasse. Så på en måte, i IFK 7 så har vi jo seilere som kommer bak, og som er hvis vi ser sånn 2028-perspektiv, hvis nå Herman Thomasgaard gir seg etter Paris, mm. så har vi seilere som kommer til, som ligger i løypa til å kunne ha veldig gode plasseringer i 2028. Ja. Det samme på FX, ikke sant? Da har vi jo to båter nå, så der også er det sånn at det er båter som kommer bak. Hvis vi ser lenger ned, ja, hvis vi ser lenger ned, så det er litt forskjellig på klassene, men det er en sånn som Ilka 6, for eksempel. Der har vi et lite tomrom etter line. Så der må vi jobbe lenger ned i klassene, men det som er, som vi jobber mye med, er jo at det er jo klubbene på en måte som gjør jobben. Ja. Jo lenger ned vi kommer i klassene. Så vi jobber jo mye, og da gjennom Emilie, Katrin Mabe, som er bredde konsulent, så jobber vi mye med å få kunnskap ut til klubbene, mm. og også den biten i forhold til utdanning av trenere. Og da i den utdanningen av trenere, så er det på en måte viktig for oss at vi klarer å ha en helhet mellom hva som tenkes på landslaget, og hva de ser er viktig som gjøres internasjonalt, og så klarer å få det nedover i klassene. Så den jobber vi mye med, men ellers så har ikke forbundet noen mulighet til å gå inn og jobbe med så mange enkeltutøvere på ja, når de er liksom 14-15 år. Men da er det godt å se at du har en plan og et godt lag å jobbe med. Det har vi absolutt, og vi bruker jo de landslagstrenene også, har vi jo inne på en del av disse
kalle kursen eller samtalene vi har med klubbtrenere. Og der har jo Jens Ludvig Høst, som er trener eller utdanningsansvarlig, gjort en kjempejobb med å klare å få sydd sammen disse programmene, og også koble de beste landslagstrenerne vi har. Og vi har også hatt en del runder hvor de beste trenerne våre og utøverne er sammen og forteller litt om hvordan de jobber, ja. Og hvordan utøverne også på en måte har et stort ansvar i forhold til å formidle hva de føler til sin trener, sånn at en trener kan liksom sitte på enda mer informasjon og ta bedre avgjørelser. Mm. Så det jobbes der, men for min del så er det på en måte det som har vært med landslaget som jeg har brukt aller mest tid på. Og så er det på en måte litt rundt en trenerutdanning, det å kunne få samlet klubbtrenere til gode diskusjoner rundt hva som bør gjøres av type treningsøkter, både på sommer og på, spesielt på vinter, liksom. Ja. Som er på en måte litt sånn neste steg, da. Ja. Så vi bare sikrer oss at det som gjøres i klubb, og også gjennom videregående skole, er godt nok til at de har mulighet til å bli toppseilere. Og det tror jeg det er allerede, men vi må på en måte likevel liksom prate litt rundt det, sånn at vi holder den røde tråden i det. Og samarbeid med Olympiatoppen, det er bra, sikkert. Samarbeid med Olympiatoppen er veldig bra. Og det har jo også vært en viktig oppgave for meg når jeg begynte. Og det er klart at det er Olympiatoppen som er jo vår største sponsor. Det er der vi får midlene som gjør at vi kan holde på det nivået her. Altså, det er ikke helt riktig det. Altså, Seilforbundet er jo den som putter inn mest midler, men Olympiatoppen putter inn tilsvarende midler de også. Så det er den ene biten, den økonomiske biten, og så er det på en måte alle fagressursene der oppe, som vi bruker på en god måte. Og det, ja, så jeg kjenner jo selvfølgelig, jeg jobber jo der i 3-4 år etter jeg sluttet som aktiv selv, så jeg kjenner jo på en måte systemet og kjenner de forskjellige fagfolkene også. Så der har vi klart å gjøre mye, mye spennende. Og det er også noen ting vi gjør der oppe som selvfølgelig vi skal spre nedover i miljøet. Helt klart. Men en av de største utfordringene er jo fortsatt er jo økonomien. Ja. For det er klart at det koster selvfølgelig, trenere koster, men bare aktiviteten rundt å komme seg rundt og få seilt rundt om de i Europa er en utfordring. Men vi la et godt budsjett, fikk et godt budsjett nå som fikk lagt av i desember, som jeg var veldig fornøyd med, at dette gir oss muligheten til å få gode resultater. Men så er det klart at det har skjedd noe med kronekursen, ja, siden denne gang. Ja. Så det har ikke vært bra. Av det budsjettet vi har, ikke sant, så er det cirka litt under 5 millioner som vi betaler i euro. Og når det blir plutselig 20% reduksjon der, så mangler vi midler. Så det er en av de tingene som jeg også dessverre må bruke mye tid på. For å klare at vi faktisk da kan ha nok midler til det. Så, men sånn er det. Dette er jo da en førolympisk sesong. Og veldig viktig for både forberedelsene og for å føle de andre litt på pulsen. Men det er jo noen store rivaler som samler alle. Ja. Tillegg til M og VM, så har du da i Holland, så er det jo World Sailing Championship. Og det er selvfølgelig veldig viktig for norske seilere. Det er det. Vi har to regattaer i år som samler alle. Og det er Olympic Test Event, eller Prøve OL, som er det norske ordet på det. Ja. Så den går jo i Marseille da, fra 10. til 16. juli. Men der er det bare én båt fra hver nasjon, eller ikke det? Der er det bare én båt fra hver nasjon. Ja. Men det er jo sånn det vil bli i OL også. Ja, ja. Så da, den gode, men den for oss er det en viktig regatta i forhold til at vi da samler laget. Vi bor på samme plass. Så da gjelder det jo på en måte å kunne dele kunnskap på en god måte mens vi er der. Sørge for at vi spiller hverandre opp.
selv om noen misfornøyd med sin dag på seiling, så må ikke det på en måte dra ned de andre. Så det en del av de tingene vi da vil jobbe med, og så har vi jo, kommer vi til å gjøre, teste ut litt varme akklimatisering i forkant. Ja. Så vi har mulighet til dag, sant? Så kan vi, også kan vi, får vi teste ut det, og så kan vi justere det inn til, til neste år. For vi tror at det kommer til å bli varmt i Marseille. Alt, vi kan være heldige at det ikke blir det, men vi må være forberedt på at det blir virkelig varmt, så da må vi gjøre noe tiltak i forhold til det. Så det er på en måte Marseille-biten. Og da jobber vi også mye med, sammen med Finland, så jobber vi mye med å kartlegge banen der, da, og forholdene, hva som skjer. Hva som skjer med, litt på banen med de forskjellige vindretningene og forholdene. Så da har vi gått sammen med Finland der, så vi får brukt alle våre trenerbåter ut på alle de finske trenerbåtene til å samle god informasjon. Så det er viktig. Og så har vi da, som du sier, World Sailing VM i Haag. Ja. 10. til 20. august. Og det er jo, ja, det er et kjempestort arrangement. Så det er mye sånn logistikk som skal på plass der, for den havnen er ikke sånn kjempesvær, så det er mye utfordringer rundt det som vi må på plass, selvfølgelig. Men så er det jo det at det er jo også første del av OL-kvaliken. Så hvis vi presterer godt der, som vi selvsagt skal gjøre, så vil vi allerede ha kvoteplass til OL da. Det gjør jo også fordelen med å ha en kvoteplass allerede da, er jo at det gjør noe i forhold til de midlene vi vil få fra Olympiatoppen, og også selvfølgelig i forhold til andre sponsorer. Så er det klart mye lettere å komme dit når man vet man skal ha OL. Men der kan man sikre et større lag med flere norske båter i hver klasse? Nei. Der er, eller ja og nei. Ja. Det er kvoter der også, basert på hvordan man har prestert i 2022. Så der har vi, men på, så vi har nå, Ilka 6 har vi en båt, Ilka 7 har vi to båter, FX har vi to båter, 49er har vi en båt, 74 en båt, og så på IQ Foil, ja, da har vi ett brett. Men på IQ Foil Dama, der har vi faktisk fire. Ja. Det er fordi at vi har prestert så bra. Så det er de kvotene vi har. Og så er det også litt sånn, begynner World Sailing å sette rammer på hvor mange trenerribber man kan ha med seg. Ja. Fordi at man ser jo at hvis ikke man gjør det, så blir det fryktelig, fryktelig mange ribber som er ute på der, og i forhold til at man skal jo være en sport som har et bærekraftprinsipp rundt seg, så ser ikke det så bra ut hvis vi har kommet med last med ribber. Så der er det på en måte, og det gjelder også prøveår, så er det sånn at man har på en måte færre, man får færre ribber enn det man har seilere ute på. Så det er jo også selvfølgelig en utfordring, men vi, som sagt, har jo et samarbeid med Finland, så vi løser det på en god måte. Men det er også spennende å se da, at det er jo den veien det kommer til å gå med disse trenerribbene ut på de store mesterskapene, at sannsynligvis så kan det godt være at de blir i en del klasser bare fjernet helt. Ja. Eirik Vios Larsen, tusen takk for at du kom hit. Hyggelig å være her. Dele din erfaring med oss, og ikke minst innsikt i hvordan de norske seilerne gjør det for tiden. Det ser veldig spennende ut, og ønsker du lykke til. Takk for det. Takk for praten. Takk.